Nei, men se på, der Perigutten jo. Nei, men så fin du var. Nei, det var et fint, også så fin torte. Og så har du bursdag i dag, lille Peri, Peri. Hvor gammel er du blitt i dag, Perigutten? Jeg har blitt 58 år, da. Jag tänker på min mor, min syster och min bror. 8-20 län sjunger som på Totenbord. När jag är hem till jänta i säng. Jag har lurt på detta, men jag fann ut att det var på grund av min far och mor hade lagt ett täv som var 500 mil långt och fästet på fjälltoppen där hemma. Och nu går jag runt hela världen 500 mil hemifrån. Och jag samlar där hemma mamma, pappa, min far, min tante, min bror. Nu kommer tillbaka very well. Nu jag går igen till jänta i säng. Thank you very much. Johnny Hart! Thank you very much. I'm so pleased to be here in Norway. Johnny Thank you very Hart. Much. Well, that's enough. Thank you. Thank you. And please, thank you. I said thank you. Johnny Hart! Thank you very much. Well, I ain't got no farmer's house with a horse and dog and corn. The world is all my property in the forest I was born. My instrument is every spring. We dance on every string. We dance on every string. And I ain't got no money, and without it I feel good. Some people live a wealthy life, some has the face they should. My hymns I got in blowing winds, my church on every hill, my church on every hill. I will never marry, but still I'm not that cold. Cause if I meet a pretty girl, I tell you I'd be sold. And blushing she will hand to me a bunch of flowers gold. A bunch of flowers gold. I ain't got no calendar, and I ain't got no watch.
I got a sense of the wandering man tells the time I've got. And day and night and spring and autumn, our wandering men are lost. Our wandering men are lost. When darkness then falls on my way, another day is gone. I lay down on my bed of grass and sing some of my songs. And sun comes up and sun goes down. If things are right or wrong, if things are right or wrong. Before this song is ending up, as the sun on earth will I give thanks to all the open smiles, to nature and to pride, to flower songs and happiness that money not can buy, that money not can buy. Thank you very much. Ladies and gentlemen, thank you. Oh. Please, please, there. The song has not ended yet. Johnny, may I finish first? Johnny. Money. Money now can buy. Thank you. Nå over til etter skulketid. Ja, i etter skulketid i dag befinner vi oss på Joksakleva skole i Bregnefjord ved Tinningen. Og de som med på å lage programmet i dag Ivar, Eli, Lisbeth, Bjørn Terje, Bjørn, Knut, Kåre. Ja, det en koselig gjeng med ungdommer som jeg har stående rundt med her. Men hva gjør dere egentlig i fritiden her på Joksakleva skole? Ingenting. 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 Så det ikke så mye å foreta seg her oppe da, altså? Nei. Nei, da har vi ikke noe mer tid her fra Joksakleva skole ved Tinningen, så vi får bare si takk for oss, og de som var med i programmet, det var... Ivar, Eli, Lisbeth, Bjørn Terje, Bjørn, Knut, Kåre. Ja, takk for oss. Og etter skulktid kom i dag fra Joksakleva skole i Bregnefjord. Jeg fuglen Svein, sitter på en grein. Og hvis du har flaks, så synger du, der Svein. Jeg flyr hit og dit, jeg flyr rundt i ring. Kanskje hjem til deg, for jeg fuglen Svein. Jeg vil fly til Hønefoss, og vet du hvorfor det? Jo, fuglefestivalen skal jo holdes på det sted. Og der sitter Svein, syngende på sin grein. Og hvis du har flaks, så synger han I'm a lonely fool. Fuglen Svein, fuglen Svein, oh yeah. Kvittre, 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 kvittre. Og kvittre, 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 kvittre. Kvittre, og kvittre, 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 digget Svein gravde. Flex it to me, baby. Ja, for å reise meg og holde. Jeg ingen taler. Nei, det vet vi. Det vet vi. Da vi hele tafelen og skole for 25 år. 50 år, eller? Nei, 25 år. Ja, nå kan de bare gi dem. Mm. Takk. Svein Mendes. I Porto Cristo er det 8 trange gater. 12 vakre jenter og en gammel pater. Til pateren går jentene og skrifter.
om ukens lystelige små bedrifter. La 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 la. Han lytter fremt til deres sjeleplager og gir tilgivelse for åtte dager. Så kan de glemme både bønn og salmer og at du svermer under vifte palmer. La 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 la. Da det ingenting som hjertet tynger. De ler til fuglene som rundt dem synger. Og de går så hvite som små mandelblomster til sine elsker og søte sammenkomster. La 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 la. I Porto Cristo går en Oslo-borger. Han går og vasser rent i synd og sorger. Ja, han som skulle vært en gledens sanger, han går og gråner her i bondeanger. La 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 la. Og alle jentene vet de hva tungt det er for en som lyrer på sine synder gjennom alle tider. Det vel ingen sak å le mot solen, og når alt blir tilgitt i en skriftestolen. Men han som aldri fikk av vie vannet skal alltid kjenne seg fortapt forbannet. La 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 la. Han det sorte får, hvor en hyrde som kan befri ham for hans brødsbyr. Han går og samler, ja, en riktig fagudannet syns forlatter. La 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 la. Forfatter Wilhelm Stallmann, hjertelig velkommen. De påstår selv at de har skrevet Henrik Ibsens samlede verker. Ja, det stemmer. Da har jeg lyst til å spørre dem, Stallmann, hvor gammel de? Jeg blitt 32 år. Akkurat, Stallmann. Men... Unnskyld, 42 år. Akkurat, men jeg har latt meg fortelle at Henrik Ibsen... 45 år. 45 år, ja. Men jeg har latt meg fortelle at Henrik Ibsen levde for over 100 år siden og skrev disse verkene allerede da, så hvordan kan de ha skrevet disse verkene? Jeg må innrømme at jeg hadde håpet de ikke ville stille det spørsmålet. Nødde? Vi har en gjest i studio i dag, det en visesanger. Ja. Hvem så du? Jeg heter Arne Trolv. Arne Trolv. Og du skal da... Du har reist på turné rundt hele landet nå, og skal da synge en sang for oss. Jeg skal spille låt som Bob Dylan har skrevet til meg, som jeg har skrevet selv nå, og den heter Hey Mr. Tambourine Man. Ja, men det gleder vi oss til. Hey Mr. Tambourine Man, play a song for me. Takk. Jaha. Ja, det takk skal du ha. Da hører vi på enda litt mer musikk. What's another year? Oh.
spente for kjenne og Knut Rasmussen. Helt over godset med skjegg og hår, og omkring det står det nu. Små eskimoer er det litt som et satt, nå er kongeskuta her. Pedersen har et lille forrige hatt, hva han aldri kan la være. La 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 la. En sommerdag vandret vi to på ski under stjernehimmelen. Og du sa at du elsket meg gro, og mette det måtte bli oss to. For når sommernatten smiler mot meg, og du sier at jeg elsker bare deg, ja da blir jeg så glad, ja så glad, ja så glad, ja da blir jeg så glad, kan du tro. Jeg har drømt mange drømmer i mitt liv, i mitt liv. Jeg har ruslet på livets glade sti, men den dagen jeg traff deg, var en sommernatt med lua på snei. For når sommernatten smiler mot deg, og du sier at du elsker bare meg, ja, da blir jeg så glad, ja, så glad, ja, så glad, ja, da blir jeg så glad, kan du tro, ja, da blir jeg så glad. Hey du, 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 hey du. Er det slik som jeg tror? Det er slik som jeg tror. Eller rykter og ord? Og det tror jeg ikke. Er det sant alt det jeg har hørt? Jeg tror det er sant det du hører. Kan du virkelig fly? Jeg kan virkelig fly. Og har du operadebut? Jeg tror at jeg har. Verdensrekord. Jeg har verdensrekord i å bygge en form. Ja, det har jeg. Har du svømt til Amerika? Jeg har svømt med min far og mor. Og er du virkelig geni? Jeg er virkelig. Og har du haren på si? Ja, jeg har en på si. Er det sant alt det jeg har hørt? Jeg tror det er sant. Det er fantastisk hva du har greit. Jeg har klart med det meste ikke klarer. Og du får tingene i en feil. I en feil. Og ja, og ja. Du vet, jeg vet. Vi støtter deg fullt. Ja, du støtter meg fullt. Og vi syns det er kul. Og jeg syns du er gul. Vi lever oss inn. Og ja. I alt. Og ja. Med deg. Med meg. Og det. Du har blitt direktør. Ja, jeg har blitt direktør. Verdens største direktør. Verdens største direktør. Er du virkelig millionær? Jeg har penger og jeg vaser og svømmer i mine penger. Har du vært kongens gjest? Jeg har alltid vært en kongens gjest. Og har du løpt fra en hest? Nei, det har du gjort. Tenk så gøy at det har hent deg. Jeg sa jo jeg har ikke løpt fra noen hest. Ja, men det har ikke hent. Men på gjester det som vi har det. Har du sett filmen min da? Nei, jeg har ikke fått sett din film. Det synes jeg var ille, ja, så ille. Men som du sier, var den nok fin. Den var fin. Å ja, den var fin. Med deg og Burton og Jane. Og Jane Fonda, han er bra. Og jo visst tror jeg deg. Ja, det bør du jo, ja. Og du kan stole på meg. Jeg vil stole på meg. I hvert fall nå. Som du
har overbevist meg så. Ja, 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 ja. Hey, du. Hey. Hey. Du. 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 Hey. Kan det være sant dette da? Hey. Det kan ikke være sant dette her også. Jeg tror du lurer oss litt grann. Nei, nei. Hey, du. Alt sant. Det to amerikanske generaler som har skrevet mange viser, og det General Motors og General Electric. Og disse visene, de jo ganske dagsaktuelle. Et par av dem er oversatt til norsk. Og denne visa her blitt hetende Militær Karus i Bakrus, eller en uskyldig sang om forsvar. To, tre, fire, to, tre, fire, to, tre, fire, to. 3, 4, 2, 3, 4, mot bakke. 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Avdeling, alt som var så trist og grått, det har forsen samlet opp. All fornuft blir brått spist fort, viktig tid blir somlet bort. 3, 4, 2, 3, 4. Og Karius, der jo en pike. Legg an. Hun har med seg en mann jo. Skyt han. 3, 4, 2, 3, 4. Adeling, alle mann skal kalles ut. Petter, Paul og Finn og Knut. Den ene stød, den andre sprød. Slik var det første ordren lød. Rød front. Adeling. Klipp håret. Listen ligger feil. Hasj. April. 3, 4, 1, 2, 3, 4. I dag skal vi svømme i gjørma, gutter. Skal vi svømme i gjørma i dag, gutter? Ja, vi skal svømme i gjørma. Da kan jeg egentlig få tatt svømmeknappen endelig. Alle kjekke norske soldater ned i gjørma nå. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hopp og sprett i gjørma, tøy ned på knærne, masse gøy. Barske nordmenn åpner ild, men hva det vi har forsent til? Marsjering! 3, 4, holder ikke arang! 3, 4, 1, 2, 3, 4. Fin appell kan tolkes vitt, men ordet ei alltid fritt. Kun når forsen sier fra, kan du si hva forsen sa. Tusen takk for oss. Takk for oss. Heldigvis har vi en joker, et ekte norsk kårhøve. Thank you.
Nå setter vi over til trafikk og tango. Ja, vi har fått inn et brev her, Fjarsen. Det en mann fra Brykopp som skriver at jeg leverte bilen min inn på et verksted etter å ha kollidert med en dame fra Skorsteinsvik. Det som i midler skjedde, skriver han videre her, vi har nemlig forkortet brev noe, var at jeg haiket med to unge damer fra Tønsberg. Og jeg vil sette pris på om vi kan sende en hilsen til de to unge damene som var så skverdige å ta meg med. Hvem blir belastet med erstatningen, spør han her. Ja, jeg vet ikke hva vi skal si til dette, Fjarsen. Jo, det klart at vi må passe på å feste sikkerhetsselene på stolpen like bak forsetene, og holde de der inntil andre varsler gis fra myndighetene om dette. Når det gjelder de to damene fra Tønsberg, synes jeg det høres rimelig ut at de blir belastet for skadene og får sin hilsen med på veien. Ja, Fjarsen, og den fortjener en tango. Ja, det synes jeg. Men det har vi ikke. Har vi ikke det? Derfor sender vi Franz Strassenbahn unter Chorkörper Orkester, no, som synger på norsk. Ja, det må vi høre på. Napoleon med sin hær over Alpen dro. Napoleon med sin hær over Alpen dro. Ja, ja. Napoleon med sin hær. Det jævlig snart å bare gå videre. Og Napoleon med sin hær over Alpen dro. Du prater som ingenting, da. Hva var det du dro? Store dusker. Ja, det ikke lavt å synge, da. Det som var lavt for meg, da. Ok, vi tar noe med. Alle hadde luer, ja, alle hadde luer. Ja, alle hadde luer med store dusker i. Og alle hadde jakker med blanke knapper i. Og alle hadde jakker med blanke knapper i. Og alle hadde jakker, ja, alle hadde jakker. Ja, alle hadde jakker med blanke knapper i. Og alle hadde bukser med luer inni. Og du bukser ut. Ja, alle hadde bukser, ja, alle hadde bukser. Ja, alle hadde bukser med luer i. Og alle hadde med store biter i. Og alle hadde trukser med store. Ja, alle hadde våtter. Ja, alle hadde våtter. Ja, alle hadde våtter med store h**er i. Og alle hadde sekker med julegaver i. Og alle hadde sekker med julegaver i. Hei, hei. Ja. Ja. Ja, det godt å bare tilbake från Sverige. Ja, det mycket trevligt. Vi har sett så många kuliga människor. Ja, och vi hoppas. Ja, vi hoppas. Kom ner. Hoppas vi. Det är rimligt. Jag kallar det för vår senaste svenska låt. Det ska vi. Ja, det är jättekul. Det är jättekul. När våren kommer till vänner och allt är jättekul. Jag sjunger mina visor och jag är inte ful. Jag sjunger la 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 lo, la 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 li. När det är sommar, då är det jättekul. Och morsan sa åt färsan, är brorsan ut i Lärsan? Nej, han är ut i Märsan, sa gamle farsan. Jag sjunger la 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 lo, la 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 li. När det är sommar, då är det jättekul. När jag har sommar i håret och du har sommar i låret, och jag får plaster på såret över min jättekul. Jag sjunger la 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 lo, la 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 li. När det är sommar, då är det jättekul. En gång till allesamma, la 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 lo, la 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 li. När det är sommar, då är det jättekul. Hejsa! La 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 lo, la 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 lo. När det är sommar, då är det jättekul. La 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 lo. Jo, jag vill sjunga med, sjunga med alla hår. La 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 lo. Droppa ihop alla fötter där, så kommer jag. Kom igen!
en sjunga allesammans. Det kommer inte i slut. Va? Ja, det är slut. Ja, vi ska se. Vi ska finna ackorden här. Nej. Nej, vi tar det. Nej, den där på engelska. Ned i dalen väntar dig en pike på dig. Nej, vänta. Ned i dalen väntar dig en pike på dig. Nej, vänta, men. Ned i dalen väntar dig. Ned i dalen väntar dig en pike på dig. Skynda hem, kära John. Tra-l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 a. Skynda hem, skynda hem, kära John. Hun har ditt navn, hun har ditt ring, hun har ditt hjerte. Og hun sitter der og venter med sin smerte. Ned i dalen venter det en pike på deg. Skynde hjem, kjære John. I går var jeg på verdens beste sted, altså. Nei, da? Ja, ute. Kult, ja. Kjørte linja ut. Sier du det? Ja. Hvor var den da? Jeg var oppe på Metropol. Metropol? Ja. Det ikke bare rev av det, ja. Tutu-tutu-a-wang. I Baskia er det vanskelige forhold. Og vi skal ta en baskisk folkevise. Den handler om disse store problemene de har der nede. Med generasjonsmotsetninger. De voksne er mye eldre enn barna. Og i det hele tatt andre ting. Vi tar for oss dette her i en vise, og denne visa behandler da dette at barna ikke får lov til å gå ut etter middag i Baskia. Derfor har de faktisk sluttet å spise middag i Baskia, barna. Det tror de det er. Det er noen barn som kommer hjem fra skolen, og de kommer inn til faren sin som sitter og leser Flega, hovedstadsavisen i Baskia, morgenutgaven. Og de spør ham om å få lov til å gå ut etter middag. Og det svarer han resolutt nei til. Denne visa den er fra hovedstaden i Baskia, som ligger øverst i generasjonskløften, oppe på grensen. Og den går da slik. Я за тебе справи, не подпалю. А я си там. Og i det neste verset skal vi høre hvordan det gikk etter middag. Barna kommer inn til faren, som sitter og leser Flega, aftenutgaven. Og de spør han om å få lov til å få en krone hver. För att gå på snackbar. Lau kona lau på pappa. Kets du på sig kronor för fjol. Brau jävla plats för tävnus. Magnus blad. Patrie snackbar. Tack. Men vi så hverandre aldrig. Hverken du så jeg så deg. For det var mørkt. Har du lyst? Har du lovbo? Så kan vi bla i den. Kjærlighet gjør blind, min venn. Når det er mørkt. Har du en fyrstikk eller fem? Så kan vi tenne dem.
Jeg blåser den ut, hei hei. Du er så grei imot meg. Jo hei, gå en tur til et skur. Der kan allting straks brått hende, hende, hende. Kanskje blir det deg og meg. Eller jo hei. Eller tjo hei, eller tjo hei. Har du en fyrstikk eller fem, så kan vi tenne ham. Jeg blåser ganske enkelt ut, hei hei. Du er så grei du imot meg. Jeg sier igjen tjo hei. Det var vi var tre. Sa jeg to når jeg sa fem. Vi gikk hånd i hånd i prammen. Det var du som plumpa først. Nei, det var du, du. Nei, det var du. Nei, nei. Nei, det var Svein. Det var Svein. Det var Svein. Tja, tja, tja. Thank you very much. Du vil ikke tro det. Hva da? Det jeg skal fortelle deg nå. Ja, hvorfor skal jeg ikke det? Ja, for det er ikke sant. Hva da? Ja, det jeg skal fortelle. Ja, men du sa jo nettopp at jeg ikke ville tro det, jo. Ja, men... Nei, det er jo... Det, ja, det er sant, men... Det, ja, men det er ikke sant det som du sa, da. For da, du sa det at jeg ville tro det hvis det var sant. Hvis ikke det er sant, så ville jo du ikke sagt at ja, jeg skulle tro det. Nei, men det er ikke sant, fordi... Ja, det som egentlig er sant, det... Ja, men du sier jo det til meg nå, at det som er sant, det ville ikke jeg ha trodd på. Hvis jeg hadde sagt at du hadde sagt det sant, så hadde jo du trodd at jeg hadde sagt det sant. Nei, det er ikke sant. Jo, det er sant. Hva da? Det som du sier som ikke er sant. Det er det jeg sier. Det som jeg sier som ikke er sant? Jeg har ikke sagt noe enda. Ja, da må det være sant. Jeg danser rundt med fru Fredrik Bunt, og jeg traller rett inn i gården. Og jeg forstår at det nå jeg har er en galapokalypse nå om våren. Hvordan var teksten, hvor ble den av? Jeg må prøve å finne lappen. Men plutselig husker jeg alt så klart som om sola står opp om natten. Tra-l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 a-
Jeg kryper under et flyfart og jeg smører meg inn med olje. Men så jeg husker, ai, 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 at jeg steker 5 kilo kalger. Jeg lurer på om det nå jeg sang var den teksten jeg skulle synge. Tra-la-la-la-la-la-la-la, ifra fot til tå, ja, hva rimer best på synge? Tra-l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 a-
Jeg gir meg over, jeg går til spinn. Jeg har sjelden sunget så gal tekst. Ja, hvorfor kan ingen best komme inn og fortelle meg dette litt kjekt? Der kommer Tom, jo jeg ser han nå, men han har med seg masse papirer. Men under dem har han en pistol og han... Søndag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag. Hele uken alene. To er best, skulle jeg mene. Ja, hva sier du? For hvis du føler det samme som meg, min venn, så tror jeg du kommer til meg igjen. Dagen går sin gang, bom, bom, fra gry og til kveld. Tiden faller lang og grå likevel. Allting ble så trist den dagen dro en vei. Nå forstår du visst at jeg lengter etter deg hele uken alene.
du kommer till mig igen. Du kommer till mig igen. Gråtkvart kleiva skole i Sprælatrutsæter oppe ved oppe Prompa. Det skal være visekvøl i Ævla Ævlum her oppe i kveld. Og vi har samlet en av de sangere som skal spille. Hva heter du? Hva heter du? Leiland Bærdan. Reidnum. Reidar Bærdam. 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 Ja, Reidar Bærdam. Bærdam. Du sa ikke det åt meg. Nei, jeg pleier å si... At du heiter av det. Jeg pleier å si noe til jeg pleier å si til kameraten med denne morgen. At han var kjent for en liten, så han pleier å si at nei, nå kommer Bærdam til dem. Så er han vet jeg, men det kommer så fra noe lenger enn rundt det da. Ja. Men det är nog för det var nog för jag gjorde det då tror jag. Ja, du har väl upplevt löve mycket. Och ja, det var uppe här uppe distrikt. Ja, det var nog så vet du. Bara någon en gång som jag har släppt att bilen min på en stor lamellen så kan jag ta den och så ropte den då så det säger så där bara sånt. Så var det skämt. Ja, men det vart ju den historien du fortalt nettopp. Ja, nettopp jag sa då. Men det är så då för att spela den. Ska du spela den låten? Du hade ett artistnamn då var det du. Ja, jag hade bara sån tid sån mor med sån pen och då de sa att den aldrig kan se det här pant och så har aldrig att så där kan man bärden att spela. Sa de då så. Men vart inte detta den samma historien du fortalt i stället? Ja, men det som ska spela då. Men du hade ett annat namn då du. Och jag har det kallat mig när Sida Bärdam har kallat sig för Svin Kalvik. Så då eller ja, men nu är ja det var ärte. Är du? Ja, ja, det kan man säga. Men kan inte du spela den där låta du? Jo, jag så det syns det är så bäst. Jag ska inte mycket så krig och den eländighet till världen så att det är så politisk majoritet. Stridluftskrig. Ja, det är stora politiska majoriteter som bara det var så spelat och på det svära det är även spelat planen. Så kastet bomba hit at bomba ditt, så får jeg med det bomba hit, så tryner jeg så flott, tenker jeg. Og så har jeg laget ned på det kapitalistiske samfunnet som har styrt det var det som materialister som kom til hjemme til det. Og da har jeg laget en låt som jeg kaller for protestvise. Protestvise? Ja. Ja, det skal vi glede oss med til. Ja, det prøver å ta på. Jeg hater alt og alle. Og så kommer jeg til. Takk skal du ha, du. Det var virkelig hyggelig. Ja, takk skal du ha. Altså. Det får gå igjen her. Jeg tror vi må slutte her. Takk. Ja. Det var fint da. Det var flott da. Det var lukket det.